Jeg trodde at jeg spiste mye frukt og grønnsaker, helt til jeg begynte å telle og innser at jeg spiser ikke fem om dagen. Første steg mot å spise mer frukt og grønnsaker er å handle inn mer frukt og grønnsaker. Og det gjør jeg at Ekstra, fordi uansett hvilket merke du kjøper, Ekstra er jo billigmerke hos Ekstra, så får du 11% medlemsbonus på alt frukt og grønt. Medlemsbonusen får du hvis du husker å skanne medlemsappen før du betaler i kassa. Og da får du 11% av alle pengene du bruker på frukt og grønnsaker tilbake igjen sammen med kjøpeutbytte neste år.